Så det vi gjør, det er å trykke på programmering. Du må passe på at du logger inn. Og da får du den vanlige skjermen opp her, og så kaller du den for det nye spillet for fange frukt. Så lagrer vi det. Så tar vi bort katta med saksa sånn. Så tar vi den der Blue Sky bakgrunnen som var i spillet, og så legger vi til den her bollen eller ting. Ja, der har vi. Så flytter vi den passelig langt nede sånn, og så tar vi en frukt og laster den også inn. Så tar vi og flytter den frukten opp på toppen der, så tar vi fyllagret. Så nå har vi fått inn de viktigste tingene i spillet. Den bollen her skal alltid, når spillet starter, så når laget klikker, skal den alltid gå til der den står nå. Sånn passelig midt på skjermen, og et lite stykke over den brune saken her nede. Så da tar vi gå til XY, og så går det dit. Epler. Du må klikke på epler. Den må gå litt høyt opp her. Fordi du skal ha tid til å se at den kommer fallende ned. Så vi kan gå på den også og si gå til, ja, vi trenger jo når flagget startes, klikkes sånn. Så ser vi at Y skal være 220. Skal vi se hvordan det ser ut. Du ser vi får den ikke helt ut av skjermen. Så den vil være litt inn i skjermen der, men det er jo for så vidt. Det er to ting vi kan gjøre nå, og det ene er å begynne å finne ut hvordan vi skal bevege på bolten. Så hvis jeg klikker på den, og så legger inn styringen på den, og da starter du den med for alltid, og så tar du en viss. Og hvis du trykker, hvis tast et eller annet er trykket, vi tar pil høyre, er trykket, så må den gå mot høyre. Og da trykker du på bevegelse, og så sier du endre X med 10. Den går mot høyre, men den skal jo ikke gå, det går jo ikke an å gå mot venstre, så det må vi også ha med. Og hvis vi kopierer gå mot høyre greia her, kan vi si at hvis pil venstre er trykket, så må vi endre Y med minus 10. Sånn. Start. Nå kan den gå dit, og den kan gå dit. Litt sånn rykk og napp bevegelsen, men den er helt grei. Så skal vi få eplet til å falle ned av seg selv. Og for å få det til, så bør vi bruke en variabel. Vi kaller den variabelen bare for falle. Og ting som faller, variabler og sånt, det kan vi legge inn i den her bakgrunnen. Så når flagget klikkes, så skal den der, det eplet begynne å ramle ned. Nei, se. Da må vi gå på eple, og så må vi gå på bevegelse. Og da skal vi endre Y med denne variabelen fallet. Men vi vet jo ikke hva fallet er for noe, og den må vi sette inn i her. Sett fallet til, ja, når det skal ramle ned, så må vi ta minus 4 for eksempel. Vi kan starte. Ingenting skjer, du må passe på at du har den her for alltid løkka rundt fallegreia. Så, nå da. Oi, det skjer ikke noe. Nei, vi er inne i bakgrunnen. Beklager, den der skal ut, og skal den dit, så skal den her puttes inn i eplet. Og fjernes derifra. For alltid.
skal ikke endre Y med 10. Vi skal endre Y med fallet. Så den putter bare inn som start. Og der kommer den ramlende. Og den ramler jo helt ned.